Okay. Vi definerte nettopp hva en prognose er for noe. Nemlig at vi bruker all tilgjengelig informasjon til å få et innblikk i den fremtidige utviklingen i salget vårt. Vi skiller gjerne mellom to typer prognosisering. Det ene er det vi kaller for kvalitative metoder. Det betyr med andre ord metoder som hvor man ikke bruker beregninger. Da. Mens kvantitative, da er det mer metodikk. Regning og på data. Når det gjelder kvalitative metoder, så er det jo gjerne, og det ser dere, det er ofte et helt spesielt tidspunkt man vil gjerne bruke kvalitative metoder. Noen som har en anelse om når? Når er det vi bruker kvalitative metoder, og ikke nødvendigvis tallbaserte metoder? Sånn som markedsundersøkelse, ekspertpanel, livssyklusanalogier. Det er rett og slett sånne befolknings- og populasjonsargumentering. Eller bare rett og slett god gammeldags gjetting. Når er det vi har behov for den type prognoser? Noen som har en idé? Ja? Ja, riktig. Og hva er det vi mangler akkurat i den situasjonen der da? Ja, ja vi mangler data, sant? Riktig. Og, sant? En annen situasjon er når vi lanserer et nytt produkt, sant? Som i prinsippet er en unik, da, som han sa. Sant? Men gjerne ved nye produkter lager vi markedsundersøkelser og sånne ting. Men det er også en annen... Det er også en annen situasjon hvor vi ofte må ta høyde for, og det er når vi kjører kampanjer. Ikke sant? For kampanjer har en viss effekt på salget vårt. Sant? Hvis vi ser, vi kjenner jo alle, ser den der noe Coca-Cola-julereklamen, sant? Det er jo alltid, det kommer jo alltid. Den reklamen booster opp salget, og da ønsker vi å vite, ja, hvor effektiv er den kampanjen der, ikke sant? Og når vi kjører kampanjer vi ikke har data på, så er det også igjen kvalitative metoder som vi benytter. Men når vi har kvalitative... Når vi har data tilgjengelig, så liker vi gjerne å bruke kvantitative metoder, og dem deler vi igjen inn i to typer. Det som kalles for kausale metoder, og det som kalles for tidsserier. Er det noen som er kjent med ordet kausal? Noen som vet hva det står for, kausal? Hvis man tenker engelsk, så er man litt i nærheten. Cause, kausal, cause and effect. Det er altså, ja vi skal komme inn på det. Kausale metoder er gjerne regresjon. Og det er når vi antar at vi har en eller annen slags cause and effect sammenheng, sant? Noe av de mest misbrukte statistiske metodeverket som finnes, spesielt av politikere, sant? Som sier at fordi de finner sånne sammenhengene, ikke sant? Man kjenner til sammenhengen mellom lengden på underflata og høyden på personen, ikke sant? Eller hvor langt man har kommet i svangerskapet i forhold til bredden i huet, omkretsen i huet på fosteret, for eksempel. Sånne sammenhenger. Det er gjerne en kausal metode. Og i vårt tilfelle så er det selvfølgelig pris-etterspørsel-sammenhenger, sant? For der vet vi at det er en sammenheng. Sant? Hvis vi øker prisen nok, så er det ingen som kjøper produktet vårt. Sant? Kausal metoder. Og regresjon
kommer dere til å ha i statistikkurset. Og det jeg kommer til å gjøre, at jeg kommer til å snike inn en oppgave rett direkte fra logistikk i en øving, når dere kommer til den øvingen. Så jeg går ikke inn på regresjon, fordi det tar han Per Christian, men dere får en øvingsoppgave som rettet mot det faget her. Typisk da pris etter spørsel. Men det også noe som heter curve fitting, og det gjerne når vi har en eller annen slags sammenheng ved hjelp av at vi har fryktelig mye data, hvor vi ser at dataene følger en helt spesiell kurve. Okay. Så da ønsker vi gjerne å lage en funksjon som tilpasses til den kurva der. Da kalles det curve fitting. Vi skal ikke gå inn på kausale metoder i det kurset her, men vi skal gå inn på det som vi kaller for tidsserier. Og tidsserier, da har vi ingen, da har vi på en måte fjernet de kausale variablene. Så da sitter vi igjen med bare én ting, historiske data. Så tidsserier omhandler historiske data. Og vi er ute etter visse mønster. Så historiske data, sant? Vi er inne på denne utvikling over tid, og da har vi ofte, vi ser ofte etter mønster. En veldig sånn, en interessant digresjon til ordet mønster, da. Er det noen som bruker penger på børs her? Jeg spør deg, for jeg kjente to studenter som gjorde det en gang, skjønner du. Satsa fullt av cash på Funcom. Vet ikke hvordan det gikk, men det var noe. Vel, det er mange som driver sånn børssatsing, da. En egen teori innen børs, som kalles for teknisk analyse eller noe sånt, går ut på å finne mønster i utviklingen, slik at når du gjenkjenner mønstret, så skal du enten selge eller kjøpe. Og dette blir gjort ved hjelp av, og du kjøper og selger gjerne i korte sykluser, hvor det er faktisk datamaskiner eller systemet som du bruker, som gjør transaksjonene for deg veldig kjapt. Så det kan gå på sekunder at du både kjøper og selger. Og da har du et system som prøver å gjenkjenne et faste mønster på at hvis den begynner liksom å helle litt, så ja, nå vet vi hva som skjer. Sant? Er det to hopper på rad, så vet vi at det er dette ned. Det finnes fullt av sånne mønster. Det er tidsserier i et nøtteskall. Vi skal ikke være så kompliserte som på børs, men det vi ofte ser er at vi kan ofte ha den type mønster som dette her, som har da en linjær, som har en linjær, og da tida er her, ikke sant? Og etterspørselen der. Vi kan også ha synkende. Sånn. Vi kan ha litt mer kurveaktig. Sånn for eksempel. Men vi kan også ha sykliske mønster. Ikke sant? Ja, ikke så bra det. Og vi kan også ha variasjoner av dem, sant? Men vi kan også ha rent tilfeldige, at det er bare nesten et vilt kaos. Og når man driver og skal lage tidsserier, så er det veldig viktig å se på dataene sine, sant? Og se om man gjenkjenner mønstret. For avhengig av om man gjenkjenner mønstret eller ikke, så må du velge rett metode. Så først skal vi gjenkjenne mønster, så skal vi bestemme metode. Ok?
I det faget her så skal vi gå gjennom noen metoder som vi skal lære. Så da blir det litt regning på dette her. Den første kalles glidende gjennomsnitt. Veldig enkel. Vi skal begynne med den. Så utvider vi litt til det som kalles for eksponentiell glatting. Og begge de to der omhandler mer ren tilfeldige data. Så hvis vi har den situasjonen at vi ikke har noe mønster i hele tatt, da. Nei, jeg har ikke tegnet opp den, men la oss nå si at det har et sånn. Her ser dere. Jeg er hverken fugl eller fisk, sant? Når vi i den situasjonen der, da må vi bruke litt mer typisk, da bruker vi gjerne glidende gjennomsnitt eller eksponentiell glatting. Mens er vi i trendsituasjon, eller vi i en syklussituasjon, så bruker vi det som kalles for Holt-Winters-metoder. Det finnes selvfølgelig veldig, veldig mange andre. Dette her er bare absolutt de enkleste metodene, da, hvis det er noe som heter enkelt i den verden her. Ok. Jeg vil bare til slutt vise hvor disse metodene her faller inn under den demand management-tabellen som vi hadde i sted. Hvis dere ser den tabellen der, så ser vi det at aggregeringsnivå, ledelsesnivå, frekvens og tidshorisont er en slags repetisjon på det vi snakket om i forrige time. Det jeg er ute etter at dere ser, er det som står på metoder, den nederste linja. Ser dere den? Den nederste linja. Det er rada. På strategisk nivå så vi er gjerne ute etter det som kalles for kausale sammenhenger. Altså, vi er ute etter å finne utviklingen det neste året. Sant? Brukes gjerne i budsjettsammenheng, og den type informasjon er viktig for mange grunner. La oss nå si da at vi har følgende. La oss nå si at Brunvoll har følgende fra og nå snakker vi om år, sant? Det er år. Så her var 2010, 11, 12, 13, 14, sant? 15, ok? Så la oss nå si da at her er da antall trøstere. Totalt. Egentlig så regner jeg med at de bruker heller en enda mer aggregert level. For eksempel bare total inntekt, for eksempel. Altså hvor mye, eller omsetning, altså. Hvor mye omsatte de får, rett og slett. Det er en aggregert størrelse. La oss nå si da at den ser sånn som det her ut da, at han var her på det nivået her, og så var den, så steg han litt, og så stiger han litt her, litt ned der, og litt opp der. Ok? Og nå kommer 2015, sant? Sist gang Brunvoll gjorde en utvidelse i sin produksjon, sant? Det var i 2010, si. Her hadde de en investering. Hva er den der grafen der? Hvilken hensikt har den å fortelle Brunvoll? Kanskje det er på tide å utvide? For du ser at det er en slags sammenheng som går. Her er det stigende etterspørsel. Her var oljekrekk. Og så opp igjen. Stigende etterspørsel. Da er det kanskje behov for å utvide. Noe som Brunvoll allerede gjør nå. Ikke sant? De har kjøpt det høvdingbygget, eller hva det heter. Skal lage en sånn passasje over veien. Og skal bli mye større enn det de enda har vært. De har helt sikkert fulgt med på markedet sitt. De har laget såkalte kausale metoder for å se om det er lurt å utvide eller ikke. Ikke sant?
se om markedet er i oppsving eller nedsving. Bruke typisk regresjon, som dere som sagt skal lære om. På aggregert produksjonsplannivå, så dette er da på strategisk nivå. Man bruker dette på strategisk nivå, det er viktig å være klar over. På aggregert, og da leter man etter, på strategisk nivå så leter vi etter cause and effect, sant? Vi leter etter forklaringsvariabler. Modell er jo veldig viktig, sant? De slenger opp en økonomisk modell og ser om den stemmer overens med virkeligheten her. Da prøver man å forklare hvorfor ting utvikler seg sånn som man gjør. Og dette her er ofte veldig kostbare analyser, og veldig viktige analyser. Bruker gjerne tredjeparts konsulenthus for å gjøre den type ting som dette her. På aggregert produksjonsplannivå, så er det som regel at vi aggregerer fra enkeltproduktene. Så vi tar bare prognosene vi har fra hvert enkelt produkt, summerer dem, finner vi aggregerte prognoser. Mens det er på produktnivå at vi typisk ser disse tidsseriene. Altså, det der vi har disse der noe tidsutviklingene, altså vi ser på produktnivå. Coca-Cola, Fanta, Sprite, hva er utviklingen de siste 14 dagene? Og da går det typisk over ukebasis. Ok, skal vi se. Så da tenkte vi at vi skulle begynne litt med et case, hvor vi da skal gjennom hele caset lære oss de forskjellige metodene som vi har tenkt å ha med i det faget her. Det var de tre som jeg nevnte her i sted. Som omhandler glidende gjennomsnitt, eksponensiell glatting og Holt Winters metode. Så hvis du gir meg et lite sekund. Så dette caset her blir et gjennomgående case, både i dag og i neste to timene. Da trenger jeg skriptet mitt. Skal vi se. Så caset er Oskar Sylte. Og tallene er fullstendig fiktive. dessverre så har ikke vi fått reelle tall for dem. Så jeg bare henter noen tall fra hodet. Så hvis det er noen som har peiling på brusindustrien, så kan det godt være feil tall, men det er ikke så viktig. Vi skal ha som oppgave å lage prognose. For ett av produktene deres, nemlig Pepsi Max. For det er min favoritt. De har tenkt å bruke den her i masterproduksjonsplanleggingen sin, altså på masterproduksjonsnivå, altså ikke på aggregert nivå, sant? Så vi ser på et helt spesifikt produkt, så det skulle jeg sagt, selvfølgelig, halvliter. Så da er vi på et spesifikt produkt. Hadde det vært aggregert, så hadde vi kanskje samlet alle disse halvliterene i en familie. Ja? Åja, du bare pekte sånn generelt, ja. Det er lov. Så vi skal lage en prognose for Pepsi Max, 1,5 liter. Det er et par ting vi må vite når vi skal lage prognose. For det første, vi må vite horisonten, sant? For hvor lang tid ifram ønsker vi faktisk å se. Og det er jo da avhengig av selvfølgelig omløpshastigheten, det er avhengig av mange ting. Omløpshastighet, altså hvor fort snur man lagret. Det er avhengig av hvor lang tid selve planleggingsprosessen tar. Alt sammen er med å spise litt av den
horisonten som vi må lage. Og selvfølgelig også avhengig av hvor store batcher som kjøres, altså hvor lenge sitter man og produserer en variant før man endrer til en annen variant. I det caset her så har vi en horisont på 4 uker. Og på ukebasis. Det betyr i prinsippet at det 4 tall vi er ute etter. Vi er ute etter å vite hvor mye cola kommer vi til å selge for uke 1, uke 2, uke 3 og uke 4. Så perioden er på ukebasis, og den totale horisonten er på 4 uker. Ok? I tillegg da, så er det sånn at når vi begynner å nærme oss de 2 siste ukene, så begynner jo ting å endre seg. Sant? Altså, en prognose er tross alt bare en gjetning, sant? Og det skjer endringer. Slik at vi har jo det som kalles for en rullende planleggingshorisont, sant? Vi har en rullende planlegging. Rullende plan. Og da er det sånn at når skal vi da replanlegge? Det er alltid et viktig spørsmål, sant? Skal vi replanlegge en dag igjen på siste dagen? Da bør vi i hvert fall ha relativt gode prognoser, sant? For da antar vi at prognosene er rett 4 uker frem i tid. Jo nærmere frem i tid, jo bedre er prognoser. Jo lengre bak, eller jo lengre frem i tid, jo verre, dårligere blir prognoser. Og her så har vi replanleggingspunkt. Etter 2 uker. Så etter 2 uker så lager vi prognoser på nytt igjen. Og det betyr i prinsippet at vi har også... Og så opererer vi med det vi kaller for fryst horisont. Fryst horisont. En uke. Noen som har en idé om hva fryst betyr? Så hvis vi har de 4 ukene her, så vi prøver å dele på 4 da. 3, 4. Så har vi da uke 1, 2, 3 og 4 der. Sant? Vi er, ja, hvis du tenker rullende planleggingshorisont nå, så nåtida vår, den er her. Nåtid, sant? Enig? For vi planlegger 2 uker fram før foran i tid, de neste 4 ukene. Hva menes med at den er fryst? Den første uka er fryst. Mens den der er replanlegging. Hva tror dere ordet fryst betyr? Nå snakker jeg egentlig ikke om prognoser, men nå snakker vi om produksjon. Men det gjelder jo det samme for prognoser. Det betyr med andre ord at samme no matter what, så kjører vi den planen der. Det er for sent å endre. Det er for sent å endre den uka der. Så den uka er bestemt. For sent. Og endre. Okay? Det betyr at det er fryst. Så det er ikke snakk om å endre prognoser, det er ikke snakk om å endre produksjonsplanene. På uke 2 så skal vi endre planen. Men inni her da, i det mellomrommet der, jo der da kan vi endre planene hvis vi vil. Hvis for eksempel ting avviker for mye, sant? Og dette her er standard, kan du si, styring av både prognoser og selvfølgelig også da planer som er basert på det.
Så vi har et salg. Og vi, for å kunne si noe om fremtiden, så må vi kjenne fortiden. Så vi har data. Og husk at skyltet, da snakker ikke om hvilke, vi snakker ikke om antall Pepsi som ble solgt i de enkelte butikkene, sant? Vi snakker om hvor mye sylte leverte til hver enkelt butikk. Så de har kontroll på, disse tallene har de kontroll på. Full kontroll på. For dette er bestillinger fra, så tallene er nøyaktige. Sant? Så vi har historisk uker, altså, og vi har 1, 2, 3, 4, 5 uker tilbake i tid har vi data. Så 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Og det er salg her. Og da hadde den 20 000 halvliter. Jeg vet ikke om det er i den størrelsen der, men det er bare fine tall. Så dette er antall 1000 halvliter, ok? Om det, hvorvidt det er faktisk reelt, har jeg ingen aning om, og ikke skyte meg hvis jeg tar feil. Men jeg tenker bare at i løpet av en uke, om de har da levert ut 20 000 halvliter, ja, sånn cirka, jeg vet ikke mer. Og dette er de siste 5 ukene. Så vi skal da bruke de dataene der til å spå de 4 neste ukene. Hva er det vi bør gjøre først nå, synes dere? Så dette er case, sant? Så oppgave, hva er oppgave da? Oppgave. Finn prognose for de neste 4 ukene, ikke sant? Typisk problem. Hva ville dere gjort først nå? Hva var det som var viktig med tanke på hvilken metode og sånn vi skulle velge? Husker dere det? Så altså, vi må jo rett og slett først og fremst velge en metode, sant? Så vi må ha, hva var det som var viktig med aksjer? Hva var liksom begrepet her? Hva var det vi måtte gjenkjenne i aksjestrukturen? Mønster, ja. Er det noen som ser mønstret? Jeg ser det ikke. Nei, vi må tegne opp grafen, sant? Enig? Vi må tegne opp for å først og fremst se mønstret her. Her er bare tall. Jeg har ikke peiling hvordan det kan jo være en ren, rett linje for min del. Det kan være en sirkel for den saks skyld. Hvem vet, sant? Så vi må ta og tegne opp denne grafen. Det er første steg i en prognoseanalyse. Så da skal jeg prøve å tegne opp den på en veldig fin måte. Det betyr altså middels stygt. Lag en litt lang, for vi skal ha plass til 5 forhenværende uker, og så skal vi ha plass til 4 nye uker, sant? Totalt 9 punkter skal fordeles bortover her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der. Så det er uker. Så hvis dette er uke 1, sant, som vi har tall for, så er dette uke 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så er vi oppe i, dere ser at vi er i størrelsesorden mellom 20 og 30, enig. Så hvis vi tar 2 og 2 oppover her, så har vi 5 punkter oppover. La oss ta 6 da. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Antall Pepsi Max i 1000
Ok? Så plotter vi dataene. Der er det 20, ikke sant? 22, 24, 26, 28, 30. Første punkt er der enig. Sant? Uke 1 er salget 20. Der har vi første punkt. Uke 2 har vi 24. Fint. Ser ut som en linje igjen nå for meg. Så skjer shit happens. 22, da datt vi ned igjen. Så det var litt mindre i den uka der. Uke 4 var helt opp i 30. Her var det en varm uke sikkert. Ikke sant? Mye sol for eksempel. Mye salg. 5 er nede til 22 igjen. Ok. Så tegner vi gjerne grafen, eller tegner vi disse grafene imellom her. Linjene imellom. For å se om vi ser mønstret. Eller det er ganske sprikende og vanskelig å si noe mønster. Så her må vi bruke... her må vi bruke det som kalles for glattende gjennomsnitt. Altså vi må prøve å fjerne... Her er det stor variasjon, ser dere det? Det hopper frem og opp og ned hele tiden. Det gjør at det er noe som varierer hele tiden. Men vi vet ikke hva som er årsaken til variasjon. Det kan være været for eksempel, men det har vi ikke peiling på. Sant? Så det er jo en grunn til at det hopper. Men den, så lenge, hvis vi ikke kjenner den grunnen, så er det i vår verden variasjon. Variasjonsbegrepet, har dere kommet til det i statistikk? Han snakket om det. Variasjon? Nei. Vel, dere kommer til det. Variasjon er det som kalles ofte for spredning i dataene dine, ikke sant? Hvor stor spredning, hvor stor spriker dataene fra en periode til en annen hele tiden. Og her spriker de ganske mye. Så vi ønsker jo på en måte å fjerne litt av den variasjonen, for at hvis vi skal produsere etter et sånt mønster som det der, så skjønner vi at det blir helt kaos i fabrikken, sant? Vi klarer ikke å følge det da opp og ned hele tiden, sant? Vi trenger en jevn og stabil produksjonsplan. Sant? Det er det vi trenger. Så vi trenger en jevn... En jevn produksjonsplan. Så det vi er ute etter faktisk, vi er ute etter å finne ut hvilket nivå vi skal velge her, og så sier vi bare at det er konstant. Så det vi er ute etter er at vi finner et tall her for eksempel, og der, og der, og der. Har de laget en prognose nå? Alle på 26? Har de laget en prognose? Det har de. Har de brukt en metode? Nei. Vil gjetting, sant? Dere ser forskjellen. Jeg har ikke brukt noe, jeg har ikke regnet noe nå i. Jeg bare tegner dem oppi. Nå gjetter jeg, ikke sant? Vel, vi skal prøve å gjøre det litt bedre enn det. Er det noen som har en absolutt første forsøk på å regne seg fram til et konstant nivå her, som kan være fornuftig? Gjennomsnittet, ja. Det er jo et lurt tall. Så er det noen som har kalkis forresten? Du er allerede frem på, det er bra. Så, ja, ok. Så vi begynner med prognose... Ja. Vi kan begynne med prognose 0. Det var 26. Så vi er bare ute etter ett tall, konstant ellers, sant? For vi ønsker å ha en konstant produksjon. Okay? Så det var gjetning. Så har vi prognose 1.
gjennomsnitt. Okay. Hvordan skriver vi gjennomsnittet? Så hvis vi kaller mengden for x, og uke for t, okay, så får vi at x hatt, som er prognosen vår, okay, gjerne da for en periode, la oss si for periode 6 da. De er jo like da alle sammen, så la oss, altså det er jo da neste, den neste uka, sant? Så denne her er x hatt, ok? Er da lik? Hvordan skal vi skrive denne gjennomsnittet her matematisk? Noen som har en idé? Give it a shot. Jo, vi skal jo summere og dele på antallet, ikke sant? Det er gjennomsnitt. Enig? Så da regner vi ut det da. Vi skriver x1, ikke sant? Som er den her. For det er x1, ikke sant? Pluss x2 pluss x3 pluss x4 pluss x5 pluss... Nei, det var rett sitt, sant? Vi hadde bare fem data. Enig? Og vi deler på fem. Tallet du fikk var 23,6. Så hvis de prøver å være litt sånn flink her nå, så skriver vi der. Gjennomsnitt. Ok? Men når vi, hvis vi tenker litt logisk på dette her når vi ser på gjennomsnittet, så er det jo sånn at jo lengre bak i tid vi er det tallet viktig, tror dere? Jo lengre historikken blir. Altså hvis vi går tilbake igjen til 2010, og så solgte vi i uke 15, så solgte de 10 000 Pepsi Max-flasker. Synes dere det tallet viktig i dag? Nei. Altså, informasjon forringes, den blir dårligere og dårligere jo lengre bak i tid vi går ned. Så vi kan begynne å tenke som så at, ja, kanskje ikke skal ta med alle disse bakerste tallene her, ikke sant? Kanskje jeg skal stoppe en plass, for at jeg har ikke lyst til å ta med resten, for noe skjedde, sant? For eksempel. Altså dataene blir dårligere. Så la oss gå til prognose type 2 da. Som kalles for moving average. Ja, det glidende gjennomsnitt kalles det. Og da må vi spesifisere hvor mange perioder tilbake vi ønsker å ha med, sant? For eksempel, la oss si at vi ønsker å bare ta med tre perioder, da. Ikke alle fem. Så da sier de at n er lik tre. Okay? Og x hatt 6 i det tilfellet her, blir da noen som tør å prøve seg på den? Hvis vi skal skrive opp formelen for den. Så vi skal regne ut gjennomsnittet for hvor mange perioder? Tre, ikke sant? Gliden gjennomsnitt er lik tre perioder. Så vi sier at de to første periodene
tar vi ikke med. Hvorfor er det kan være bra egentlig? Jo, for dere ser jo det at her var han jo veldig lav, og så hadde vi plutselig litt sånn oppsving her, sant? Så man kan jo føle at, den, at vi henger litt på den oppsvingen ennå, ikke sant? At vi er liksom i det siget. Slik at vi ønsker å havne litt høyere enn den lavkonjunkturen der, da, ikke sant? For eksempel. Jo, da skal vi bare ta med tre av dem. Så det blir da x5 pluss x4 pluss x3. Da skal vi dele på hva da? Tre, ja. Sant? Noen som kan regne ut det for meg? 24,7, ja. Så legg merke til, helt korrekt, han steg litt, sant? Det var ikke så mye, men han steg litt. Og det var fordi at de der noen bakerste tallene tar vi ikke med lenger. Vi har kommet vekk fra den ned om vinteren til å kjøpe folk lite, og vi er på vei om til våren, sant? Glem vinteren, nå er det blitt vår. Ok? Så vi havner nå da litt oppe her. Og det er da glidende gjennomsnitt. Jeg skal forklare neste time hvorfor det heter glidende. Men hvis vi nå tenker at vi replanlegger hver uke nå, så kan vi tenke på, så betyr det i prinsippet at vi kan noen regner ut. Hvis vi hadde bare de tre tallene der, noen regner ut for x3, altså ta x1 pluss x2 pluss x3 delt på 3. De tre første bare. Noen som kan regne ut den for meg? 20, 24, 22 delt på 3. 60 blir akkurat 22 det, blir ikke det? Det blir det, akkurat 22. Så her var jo her var prognoser sammenfallende. Hvis vi hadde regnet ut prognoser for akkurat den der, uka der, med de tre dataene vi hadde, så har vi vært sammenfallende her. Men for x4 da, ja, da skal vi droppe den, så skal vi regne ut 2, 3 og 4. Da skal vi regne ut x2, x3 og x4. Det blir de tre her. Noen som kan regne ut det for meg? Jo, vi har tallene for dem her. Så nå tenker vi, hvis vi hadde regnet ut prognosen, så hadde det blitt seende sånn ut. Forstår du? Ja. Tenkt, altså vi bare regner ut prognosen for de faktiske tallene vi har. Godt poeng. Vi regner ut prognosen for de tallene vi har, bare for å se hvordan den har utviklet seg, dersom virkeligheten ble akkurat sånn som den ble. Skjønner du? Så hvis noen kan regne ut de tre der for meg, 25,3, og den siste, da skal vi regne for 3, 4 og 5. Det blir da 22 pluss 30 pluss 22. Hm? Den og den har jeg. Ja, det er den jeg har det. Det er den her det da. Stemmer det. Godt poeng. Og disse punktene her, hvis jeg hadde hatt noe etter hvert som tida går og jeg gjennomfører replanlegging etter replanlegging etter replanlegging, så blir jo den grafen her lengre og lengre, enig? Og da ser vi da at det som kommer til å skje, at hvis man ser at denne grønne kurva her, den glir gjennom prognosen vår. Og hver enkelt av dem er et gjennomsnitt, og det får kalles seg glidende gjennomsnitt. Han glir gjennom dataene våre. Så det var årsaken til å kalles glidende gjennomsnitt. Neste time så skal vi begynne med et steg videre, altså en tredje prognosemetode, som heter eksponentiell glatting.
Og så kommer vi til punktet hvor vi skal vurdere hvem av dem som best. Ok? Det blir på fredag. Dismissed.